og velkommen til en ny video. Dette tenkte jeg skulle være en 24 timers challenge, samtidig som jeg skal prøve å vlogge litt mer enn en vanlig 24 timers challenge, fordi jeg hadde egentlig tenkt til å ukesvlogge denne uken, men så fikk jeg ikke tid. Så i dag så skal jeg spise kun matnyheter i 24 timer. Vi lagde jo testet matnyheter-video, del 1 og 2, men jeg hadde så lyst på en del 3, fordi det har kommet så mye nytt. I stedet for å ha en sit-down-video, så lager jeg det i en vlog. Så jeg har prøvd å finne matnyheter som jeg ikke har smakt før eller testet i de andre YouTube-videoene. Så jeg har bestilt noe mat fra Meny som kom på døren i går, så jeg kan vise det, men jeg må fortsatt en liten tur på butikken og så handle litt ekstra. Her ser dere det som kom på døren. Det som var litt dumt, det er at denne testet vi i en video. Jeg trodde det var en is av en eller annen grunn. Og denne testet vi i en TikTok-video. Men alt annet har jeg ikke smakt. Så det var bare litt feil av meg. Og hvis noe av dette ikke er nyhet, don't come for me. Det sto at det var nyhet på Meny sin nettside. Så jeg tenkte at dette kunne være frokost, men så var de tom for det pålegget som jeg hadde tenkt til, så da får dette heller bli mellommåltid. Lunch. Til frokost kan jeg ha litt yoghurt med musli, og så kan jeg lage pizza til middag. Men de var tom for en sånn hot chorizo som jeg også ville ha, så jeg må ut og småhandle litt. Jeg vil også ha noen snacks, siden jeg har smakt denne før. Her er en smoothie, så det er litt forskjellige drikker. Denne tenkte jeg at jeg kunne ha på pizzaen. Så det er egentlig ganske mye godt her. Jeg kan egentlig begynne med frokost. Jeg skal være helt ærlig, så må dette være tidens kjedeligste frokost. Jeg så for meg at det skulle være litt mer granola, og med litt større mangobiter, litt sånn tørket mango. Og så er det vaniljeyoghurt i tillegg, så... Det var egentlig ganske godt. Det hadde liksom ganske mye smak. Det var en veldig god yoghurt i hvert fall. Denne har jeg gledet meg til. Denne har jeg satt i butikkene ganske lenge, men siden det står som en nyhet, så utnytter jeg selvfølgelig det. De hadde den også i en sånn liten, som er sånn som de vanlige iskaffene, Tine, tror jeg. Men de hadde kun stor. Men jeg klager ikke, siden jeg elsker sikkert denne. Den var faktisk veldig, veldig god. Jeg kan drikke 8 sånne glass. Jeg tenker kanskje at jeg skal smake smoothien også. Siden det var ikke all verdens til frokost, men jeg er jo faktisk ikke et frokostmenneske. Men jeg klarer litt til, og jeg må kanskje riste den rest. Denne har forresten smak av eple, pære og vanilje. Det høres dødsgodt ut. Veldig, veldig godt. Skulle ønske at den var litt kaldere, men det er min egen feil. Jeg har en sykt chill outfit med meg i dag, fordi at dagen består av å pakke og forberede til Gjælo. Jeg må ut og gjøre noen æren, jeg må levere Ayla til mamma og litt forskjellig. Så jeg har bare på meg en genser og en yogapens fra Tightsetter nå. Jeg har heller ikke giddet å ordne håret mitt. Men når vi skal løpe rundt out and about, så må jeg være comfy. Ok, det er flere som har spurt meg om jeg kan vise produktene som jeg fikk i København, fordi at jeg fikk jo så sinnssykt mye. Så jeg tenker at vi tar en kjapp gjennomgang av dette. Nå har jeg gitt Emil en halvtime på å gjøre seg klar før vi går på tur og gjør noen æren. Så da kan jeg vise dette imens. Men det blir som sagt bare en veldig rask gjennomgang fordi at det er ganske mye. Her er litt hårprodukter fra Elvital. Disse fra Garnier. Disse har jeg brukt i årsvis, så greit med litt påfyll. Det kan hende at dette blir annonser forresten fordi at jeg har fått produktene. Sheetmask og eye patches. Får aldri nok av det. Hudprodukter fra L'Oreal. Denne tror jeg at jeg må gi til farmor min, fordi her står det 60+, ser jeg. Denne har jeg hørt så mye bra om, så den gleder jeg meg til å teste. Enda mer fra L'Oreal, og disse fra Garnier. Disse er så bra. Jeg har allerede 2 pakker fra før av. Det er reusable pads. Og disse er så myke og gode. Jeg hadde noen fra før av, men de har blitt så stiv etter jeg har vasket de i maskinen. Men disse er bare så myke uansett. Neinelak fra Essie. Her kunne du egentlig gå og velge farge selv, så jeg tok jo selvfølgelig hvit, beige og en gjennomsiktig. Dette er vel en topcoat. Sminke fra NYX. Dette er sinnssykt populære produkter fra Maybelline. Jeg har nesten allerede brukt opp en. Og så har jeg 2 i litt mørkere farger som jeg kan bruke til contour. Så siden jeg allerede har brukt opp en, så er det veldig greit å ha en backup. Den andre ligger da altså i sminkevesken min. Det var litt vanskelig også å holde disse, men skin tint og et serum og foundation. Litt ulike mascara og eyeliner. Jeg har faktisk aldri testet Sky High mascaraen, og den er jo så populær. Nå begynner det å ta slutt her, så en solfaktor, lipgloss og en til primer. Denne lipglossen har jeg også i flere farger, men de ligger i vesken min. Jeg fikk også C-vitamin serum fra Garnier, men det bruker jeg allerede flere ganger i uken, så det ligger på badet. Så gjerne skrik ut om dere vil at jeg skal teste noe, enten her eller på TikTok for eksempel. Så kan jeg gjerne gjøre det, siden det er masse her som jeg ikke har prøvd før. Tok meg enda en kopp med denne fordi den var så sinnssykt god.
Det er strålende sol. Jeg håper det er det på Geilo òg. Da sitter vi i bilen, klar for å gjøre litt ærend. Vi har nettopp vært på en liten tur med Ayla. Jeg har en liten liste over ting vi skal gjøre. Jeg må kjøpe linser. Hvorfor står det ullgenser på listen? Kanskje jeg må se etter ullgenser. Vi skal se etter raske briller. Mamma har noen hjemme, men de er ganske dyre, så vi får se. Jeg tror jeg tar de med meg hjem i kveld og ser. Pads må jeg kjøpe, øyenbrynsfarge må jeg kjøpe. Jeg vil farge brynene mine i kveld. Jeg tror jeg skal kjøpe et påskeegg til mamma, vi får se. Ellers kjøper jeg en påskeblomst. Og så må jeg på Kid og kjøpe sengetøy, siden det var på 50%. Jeg har hatt lyst på så lenge, så jeg må bare slå til noen av det på 50%. Hvor mye av det på lista tror dere var for meg? Raske briller. Det sa jeg på turen. Hva sa du på turen? Raske briller. Vi planer det i går. Nei. Men før vi går, Emil har ikke spist frokost. Jeg har aldri testet Oscar sin trippel sjoko. Så siden jeg hadde en altfor liten frokost, jeg er allerede sulten, så skal jeg smake den. Og jeg tok med Imsdal med smak av fersken. Åh, men er det ny? Den var nyhet på Meny sin nettside i hvert fall. Ok, du har jo smakt denne før da. Ja. Kanskje vi skal beholde den inne i papiret? Ja, det drysser mye sjokolade der. Trykte du på bolla? Den var så tørr. Hva? Mm. Jeg vil ta en bit oppe her. Så du spiser den? Veldig, veldig god sjokoladebolle. Den var ganske tørr. Men samtidig, liksom, hva forventer man? Det er en... Synes jeg var så tørr, jeg. Synes du ikke? Men kanskje jeg ikke er så kresen. Nei, men jeg mener at de som du får i sånn sekspakning, de tenker jeg veldig sjeldent er tørr. Fra bensinstasjonen og sånn, de er aldri tørr. Men den er jo kanskje laget for noen dager siden, og de på bensinstasjonen er kanskje laget samme dag. I don't know, men den var god. 7 av 10, eller 6 av 10. Selve bollen, men med sjokolade 7 av 10. Eller egentlig 8 av 10. Det var kjempegodt med så mye sjokolade på. Men denne var egentlig veldig god. Vil du smake? Ikke bolla. Folk som klager på TikTok og sånn over den bollen, jeg skjønner det ikke. Nei, den var god. Jeg gir den 7 av 10 faktisk. Helt mange sjokoladeboller du får kjøpt på butikken, bare med mye mer sjokolade. Mm. 0,65. Hva er vanlig? 0,5? Mm. Åh, men jeg synes den er så godt, jeg. Ja, den var veldig god. Den var liksom ikke kvalmende, men den var veldig god fersken. Errands! Trenger du noe mer til Geilo enn raske briller? Ullundertøy. Ullundertøy, ja. Da får vi se på det, jeg. Vi skal kjøpe fint krepsengetøy på Kid. Du er jo glad i krep. Ja, jeg er helt i himmelen her. Ah, da kjørte vi forbi normal. Vi bestemte oss for å gå for dette grønne og lilla krepp. Jeg har egentlig lyst på ett til i blått, men Emil sa at jeg fikk holde med ett. Jeg har jo ett hjemme, og vi har et blått til gjestesengen. Og da var vi endelig hjemme igjen. Vi har vært på farten i så mange timer, og jeg er skrubbsulten! Dette blir lunsjen min. Det blir pølsegrateng, og så tar jeg de rundstykkene på siden med smør. Jeg fant ikke noe sånn veldig bra pålegg som var en nyhet som jeg ikke hadde smakt før. Men pølsegrateng med rundstykk og smør, det er jo bare så digg. Dette så faktisk veldig godt ut. En sykt digg lunsj i hvert fall. Nam! Oh my god, dette så godt ut. Jeg kjøpte også en nyhet. Fun saft med smak av mango. Den har jeg aldri smakt før. Jeg kan vise flasken etterpå. Den var faktisk overraskende god. Jeg liker vanligvis ganske sterk saft. Men fun saftene, de må være svak for at jeg skal like dem. Pølsegratengen så helt syk ut. Og det var han også. Oh my god, dette var godt. Shit, den var god. Tatt litt pølsegrateng på brødet. Rundstykkene var egentlig også veldig gode. Det eneste er at jeg synes det var litt lite i en pakke. Men nå er jo dette lunsjen min. Det er jo ikke middag. Helt ærlig, en av de beste middagene som du tar i mikroen. Meg og Emil, vi var faktisk på senteret i nesten 2 timer, så jeg kan vise det vi kjøpte. Jeg hadde litt sånn småkjøp på normal og kjøpte den, som jeg har sett overalt. Ørene mine stikker litt sånn ut da, men det går fint.
mer på normal, så kjøpte vi... Ja, det var vel dette vi kjøpte på normal. Emil ville ha med seg en sånn til Gjælo. Sammen med en tannkrem, alltid digg å kjøpe på normal. Pads, vanligvis så bruker jeg jo disse som jeg viste i sted. Men jeg liker også å ha sånne når jeg er på reise. Og denne som jeg har sett på TikTok. Hair Finishing Stick. Hjelper med å ta babyhår in place. Om det er noe jeg trenger, så er det dette faktisk. Perfekt hvis man skal ha slik. Stala. Gikk på Kubus og kjøpte øyenbrynsfarge. Så kjøpte jeg noen glass på kremmerhuset her, fordi at jeg har mistet, eller mistet. Jeg har mistet i gulvet. Jeg har knust alle Firm Living glassene mine. Og ikke at disse ligner. Men jeg synes de var fine, og de var på tilbud på kremmerhuset denne uken, tror jeg. Så siden butikkene stenger i dag, så er de sikkert på tilbud på nettet ut uken. Fine. Jeg har savnet litt. Ikke små, men mellomstore glass. Linser kjøpte jeg. Kjøpte jeg disse raske brillene på Intersport. Veldig kule. Jeg tror jeg skal ha helt svart outfit, for da er det så kult med noen sånne briller til. Elsket de faktisk. De kostet kun 300. Og til slutt så gikk jeg innom Kid, og det ble dette sengetøyet. Jeg hadde egentlig lyst på et blått dag, men Emil bare sa, nei, det er ikke vits, vi har. Jeg tror jeg viste dette når jeg var i butikken. Og så kjøpte jeg en liten påskeblomst til mamma. Denne synes jeg egentlig var veldig fin. Det er liksom bare tulipaner og så de, så en ganske sånn enkel bukett, men jeg synes den var så fin. Så når jeg leverer Ayla, så gir jeg denne til mamma senere. Snill datter. Det er liksom så lite som skal til. Og nå er jeg vekke i hele påsken. Og vi har ingen familie i Bergen, så da er hun typ alene hele påsken. Så. Jeg fikk forresten et påskeegg av moren til Emil. Jeg har et hjemme hos mamma, så jeg må ta med meg hjem i dag. Det må jeg huske. Jeg vil ha godteri til påsken. Så her er det et kort også. Åh, det var snilt. Sånne som man tar ned i kakao for å lage kakao. Åh, en påskekjærlighet på pinnen. Og et veldig fint påskeegg. Jeg hadde egentlig tenkt å lage påskeegg til mamma. Så prøvde jeg å finne et sånt fint et, men alt var utsolgt, og da ble det blomst i stedet for. Godis! Dette er sånn pulver som man tar ned i munnen. Ok, jeg har veldig lyst til å smake en sånn. Fordi dette er egentlig en nyhet for meg. Jeg har ikke smakt det før. Emil spiste det, holdt jeg på å si, foran meg i går. Og da gledet jeg meg veldig til å åpne påskeegget mitt i dag, så jeg kunne smake. Mmm, sånn som knytterer. Oh my god, jeg elsker dette. Vi var ute på farten litt lenger enn planlagt, så nå må jeg egentlig bare hive meg rundt. Nå skal jeg rydde, og så skal jeg prøve å få pakket 80%. Jeg trenger ikke bli helt ferdig pakket. Jeg venter med sånne toalettsaker og sånt til rett før jeg legger meg, men klærene og skoene, tilbehør og sånn, det vil jeg prøve å pakke nå. Her er i hvert fall den saften som jeg nettopp drakk. Det sto at det var en nyhet. Deilig å få ryddet litt her før vi reiser. Vi hadde vanligvis så rotet det, eller jeg hadde rotet det. Jeg har så mange ting. Det pleier å være fullt med ting der, fullt med ting over hele bordet. Så nå skal jeg begynne å pakke. Jeg har begynt å bare legge litt ting ved kofferten og opp i kofferten. Vi kjører jo bil, og det er ikke plass til så mye i bilen, så vi har egentlig bare en halv koffert hver, meg og Emil. Vi får se hvordan det går. Og så må jeg ned i boden og hente noen skiklær. Jeg kommer tydeligvis til å gå med denne greien på hodet hele dagen. Det er så deilig å få håret vekk når jeg ikke har stylet det. Vanligvis liker jeg å gå med hestehale, eller håret bak ørene og så videre for å få det vekk fra ansiktet. Med mindre jeg har skikkelig stylet hår, krøller og så videre. Yay! Elsker boden! Heldigvis så hang det lett tilgjengelig her det jeg skulle ha. Jeg må jo selvfølgelig ha med denne genseren. Jeg har også lyst til å bytte på sengen til dette nye sengetøyet, men jeg tror jeg skal ta på en selvbrenning senere i dag før jeg legger meg, og da har jeg ikke lyst til å legge meg i helt nytt sengetøy, så hvis jeg får tid, så bytter jeg til dette i morgen tidlig. Vi skal faktisk kjøre ganske tidlig, sånn klokken 10 på morgenen eller noe, men jeg står sikkert oppe i 7-8-tiden uansett, så da kan jeg skifte til dette rett før vi drar, og så kommer vi hjem til helt nytt sengetøy som ikke har blitt sovet i. Det blir så digg, så kan man bare hoppe rett i dusjen. Jeg tenkte at jeg skulle begynne på middag nå. Jeg har vært så sulten i dag, jeg vet ikke hvorfor. Det har liksom noe med syklusen min å gjøre, tror jeg. Fordi at noen dager så blir jeg aldri mett, uansett hvor mye jeg spiser. Men nå er det heldigvis pizza til middag, så da har vi pizza utover kvelden også. Siden det ikke er vits å spare pizza til i morgen og sånn når vi uansett reiser. Ikke at vi pleier å spare pizza når vi først har pizza, fordi at Emil spiser lett opp den pizzaen. Jeg
kjøpte også denne når vi var på meny med smak av ananas og dragefrukt. Men jeg har ingen minne om jeg har smakt den eller ikke. Så jeg tror jeg bare smaker på den. Den var ikke særlig god. Jeg tror ikke jeg har smakt denne før. Men den var ikke så god. Surdeigs pizzabunn. Nyhet står der. Familie 34 personer. Jeg er egentlig ikke så glad i disse Peppes pizzabunnene. Så jeg håper at jeg liker denne. Jeg liker egentlig best veldig crispy pizzabunn. Og det føler jeg ikke at disse blir. Denne var også en nyhet. Tre oster. Samme med denne. Det gikk faktisk fint for Emil å ha hvit pizza i dag. Og det er kun fordi det var utsolgt for hot chorizo, som jeg hadde så lyst til å smake. Men jeg var på tre menyer, og alle tre var utsolgt, så jeg vet ikke om de har kommet i butikken enda, faktisk. Jeg synes ikke at det var nok ost på pizzaen, så jeg har også denne fra Norvegia, som også var nyhet. Norvegia smak. Men jeg føler liksom ikke vi får smakt den ordentlig. Når vi får steiket, så smaker det. Denne smakte veldig mye ost. Men jeg liker faktisk vanlig Norvegia. Men det er sykt at de klarte å få den til å smake så. Ikke annerledes, men veldig, veldig ostete. Flak av svekeskinke. Her står det at det er biter og strimler. Shit, så digg. Her kan man bare strue på. Denne kommer jeg garantert til å kjøpe flere ganger. Pizzaen er ferdig, den så skamgod ut. Du og brun, Emil har tatt sol til påsken. Smak denne. Jeg var faktisk litt usikker på om vi hadde smakt den før eller ikke. Har du ikke smakt den før? Nei, sant, vi har ikke det. Nå skal vi smake en nyhet dressing oppå pizzaen. Denne er sikkert best på rød pizza. Creamy sweet chili sauce. Her står det egentlig at det er perfekt for barbecue and Asian style dishes. Så det kan enda at det blir jævlig kvalmende. Den er gøy. Hva er det som skjer? Den er best for Asian style. Åh, dette er sikkert så ekkelt. Det var ikke så gale. Veldig god. Smak. Selve pizzaen. Den var forbannet god også. Det var synssykt god pizza. Den var kjempegod. Sånn, den var god. Oi, lukter den godt. Den passet faktisk til denne pizzaen her. Bunn på pizzaen. Godkjent. Godkjent. Ny bunn av Peppes. Synger du på Alexanderivåk? Ja. Håper det går fint å vlogge enn at jeg tar på litt rucola bare. Men dette er oppriktig en av de beste hvite pizzaene. Kanskje det er på grunn av litt av osten også. Jeg følte det var alltid god ostesmak. Du må smake på den osten, Emil. Nei, den var ikke så god. Nei, den smakte mye. Den smakte altså bare så sterk ost. Nei, den var ikke så god. Smakrik Norvegia. Tre ting her i livet som gjør Emil veldig, veldig glad. Nummer 1, når Ayla får gå på tur. Når Ayla får snacks. Og når Ayla er glad. Da ble jeg veldig, veldig glad. Ayla får gå på tur. Hvorfor sover du til to da? Hun får fortsatt gå på tur. Endelig skal vi se Ayla være glad. Vi kommer til å sovne Ayla så mye når vi skal på Ayla. Jeg har kjørt Ayla til mamma, og jeg er hjemme igjen, og klokken den er cirka 9:30. Resten av kvelden skal jeg egentlig bare bruke på å jobbe og pakke siste rest til Ayla. Jeg tror det blir enten et rundstykke eller pizza til kveld, så vi har ganske mye igjen. Vi har også masse drikke som jeg kan kose meg med resten av kvelden. Jeg fikk faktisk ikke åpnet denne, men den var jo minst viktig, fordi den har jeg faktisk smakt før. Men da tror jeg at jeg avslutter vloggen. Håper alle får en kjempefin påske. Jeg skal dessverre ikke vlogge på Ayla, så det er bare til å følge med på de andre plattformene mine, Snapchat, Instagram og TikTok. Jeg kommer nok til å legge ut en del der. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp, abonnerer på kanalen min og gjerne legger igjen en kommentar. Og så snakkes vi om ikke lenge. Ha det!